Velkommen tilbake til Den profetiske røst. Vi skal i dag vise ut fra skriftene hvor viktig det profetiske er. Spesielt da skal vi i dette programmet vise sånn av de store linjene av Guds inngripen i menneskelivets historie, så skal vi se altså hvordan det profetiske må til i forkant av slike begivenheter. Og vi skal prøve å legge en grunn for det, før vi da skal også bruke noe tid med å be for noen av dere som følger med denne sendingen. Men vi skal gå til skriftene i Lukas kapittel 1, og jeg tror ikke vi skal lese bibelstedene sånn, men jeg kommer til å bare henvise det, så kan du kanskje selv studere det senere. Men i alle fall i Lukas kapittel 1 fra vers 67, så ser vi altså hvordan Zakaria da profeterer. Han profeterer der om da Johannes sin funksjon, altså Johannes døperen, sin sønn, profeterer han om hvilken funksjon han har, at han skal altså bane en vei da for Messias. Og det som er litt interessant, det var jo at det profetiske har også ligget nede i Israel i mange hundre år. Så det hadde altså ikke stått fram noen profeter på flere hundre år. Og det var sånn før altså menighetens tidsalder ved pinsefestens dag, hvor den hellige ånd ble utgitt, så hvem som helst som da ble fylt av Guds ånd kunne tale Guds ord, så var det slik at i den gamle pakt, altså i Gamle Testamentet, så var det at det måtte være en profet som da Guds ånd hvilte over, som da kunne tale profetisk. Vi hadde selvfølgelig noen forskjellige unntak fra det. Vi har det i 4. Mosebok kapittel 11, hvor da Gud tok av den ånd som lå over Moses, og la det på de 70 eldste, så de profeterte, selv om at ikke de gjorde det igjen. Det var altså en momentum der og da. Men i alle fall, det jeg skal vise her, det er altså før altså denne historiske begivenheten, at Jesus Kristus kom til denne jorden, så måtte det da vekke opp det profetiske, og det skjedde da først da at Zakaria begynte å tale profetisk. Så vet vi det at vi hadde da Elisabeth som begynte å profetere, og så var det da Maria som profeterte. Så disse tre, de kom da ut i det profetiske som en da, kan du si, forberedelse før da Jesus Kristus kom til denne jorden. Og så vet vi at like den momentumet at Jesus ble født, ja, så hadde vi jo da de tre vise menn som da hadde betalt til. De hadde forståelsen av at de måtte komme og søke denne, kan du si, kongenes konge, den store jødiske kongen som de så utifra stjernebildet skulle da fødes i Betlehem. Og så hadde vi jo da også disse hyrdene på marken. Og foruten da Anna i tempelet, som virkelig hadde fått en klar åpenbaring på at Jesus Kristus, altså Messias, hun skulle ikke dø før hun da fikk se denne Messias, og det samme med Simon. Så disse alle kom i en eller annen type profetisk, kan du si, uttrykk gjennom dem i akkurat det da Jesus ble født. Og så vet vi jo det at da Johannes døperen, han var jo en profet som banet vei for Jesus, før Jesus kunne da tre inn i sin tjeneste. Og akkurat det bibelstedet har jeg lyst til å lese ut ifra det som da først Zakaria fikk, og det var ifra vers 76 i Lukas 1, hvor det står: «Og du, barn, skal kalles den høyestes profet, for du skal gå foran Herrens ansikt for å rydde hans veier.» Og så ser vi jo litt hva Jesus sier da, for han sier jo det at altså det er ingen
som blitt født på denne jorden som større enn Johannes, sier Jesus. Men så sier han at men selv den minste i Guds rike større enn han. Og så ser vi jo da på en måte da, hvis vi skal gå litt da på de siste begivenhetene, her har vi bare så kort vært innom når Jesus ble født, vi har vært innom når Jesus startet sin tjeneste, og vi finner jo gjennom hele skriften vidunderlige profetier om Jesus. Men jeg hadde tenkt å ta da dette litt videre for, kan du si, det prinsippet da som gjelder for oss mennesker for å kunne bli frelst, det er jo tro. Så tro, du tror i hjertet, munn forløser du frelsen, så er det det samme med dåpen i den hellige ånd. Du tror på Jesus Kristus, og så med din munn så forløser du da den hellige ånd, fordi det er jo det som Jesus sier, den som tror på meg, for hans indre så skal det velle fram strømmer av levende vann. Det sier han jo da i Johannes 7:37. Men og så er det også der, når da det gjelder nådegavene, så er det troen som forløser det. Men vi har også et annet prinsipp når det gjelder en Guds handling her på jorden. Ja, da er det det profetiske som er det prinsippet som forløser en handling ifra Gud. Det ser vi også gjennom skriftene. Det ble lagt en vei gjennom skriftene at Jesus skulle bli født. Så var det altså da at det ble vekket opp gjennom Zakaria, gjennom Maria, gjennom Elisabeth og gjennom da Anna og Simon i tempelet. Og så ser vi da at Johannes døperen, han banet vei. Han var altså den høyeste profet, og han banet vei for at Jesus kunne komme ut i tjenesten, som da endte med at han ga sitt liv og forsonte seg selv med denne verden, for at hver den som tror ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Men så er det jo da spennende, for vi snakker jo om at Jesus skal komme tilbake til denne jorden. Og da må vi se litt grann hva Johannes åpenbaring sier om det profetiske. Og det er litt interessant her, fordi at vi finner, vi skal gå først til Johannes åpenbaring kapittel 11, eller kapittel 10 der, og se på vers 11. Og vi kan godt lese fra vers 8 for den saks skyld. Det er altså da hvor det står om at Johannes eter den lille boken. Og det står her, røsten som jeg hadde hørt fra himmelen talte igjen til meg og sa, gå, ta den lille boken som er åpnet i hånden på engelen som står på havet og på landjorden. Så gikk jeg til engelen og sa til ham, gi meg den lille boken. Og han sa til meg, ta og et den, og den skal gi bitter smerte i din mage, og den skal være søt som honning for i din munn. Så tok jeg den lille boken ut av engelens hånd og åt den, og den som var søt som honning i min munn, men da jeg hadde ett den, fikk min mage bitter smerte. Men det som er også hovedverset som jeg tenkte på her, er det som står i vers 11. Og han sier til meg, du må igjen profetere om mange folk, folkeslag, tungemål og konger. Du må igjen profetere om mange folk, folkeslag, tungemål og konger. Og så kommer vi da i kapittel 11 om disse to vitner. Og de har vi jo sikkert hørt mye, eller kanskje ikke mye, men vi har hørt forskjellige, kan du si, sikkert undervisning rundt disse to vitner. Hvem er de som skal tre fram? Altså akkurat der i denne viktige tiden før Jesus kommer tilbake. Det står i vers 3 der, og jeg vil gi makt til mine to vitner, og de skal profetere i 1260 dager, kledd i sekk. Og jeg skal ikke gå inn på hvilke disse to vitner er, om det er så at det er altså disse to vitnene som kanskje noen sier jo at det kunne være Enok og Elias, fordi de to var de som ikke har dødd på denne jorden. Men vi skal ikke la det være tema for denne undervisningen. Men vi ser i alle fall at det er noe som kommer til å vekke til livet før Jesus kommer tilbake også, som det var når Jesus ble født,
som det var når Jesus startet sin tjeneste. Og vi ser her både i kapittel 10, vers 11, og i kapittel 11, så ser vi også at det er noe som vekkes til liv. Og hvis vi går videre til i Johannes oppenbaring 19, og jeg falt ned ved føttene hans for å tilbe ham. Men han sa til meg, se til at du ikke gjør det. Jeg er en medtjener sammen med deg og dine brødre, de som har Jesu vitnesbyrd. Gud skal du tilbe, for Jesu vitnesbyrd er profetiens ånd. Vi ser altså her i også åpenbaringsboken, spesielt i dag i kapittel 10 og 11, så ser vi også det at det profetiske er noe som er viktig for Jesus Kristus da kommer tilbake. Og jeg tror at det profetiske er på en måte som troen er det Guds prinsippet for at du og jeg skal tilegne oss både frelse, dåp i den hellige ånd, helbredelse eller nådegaver og andre ting, så er altså det profetiske da et på en måte prinsipp for at vi da kan få oppleve de store begivenhetene, en handling ifra Gud på denne jorden. Og hvorfor opplever vi da at det er stor motstand imot det profetiske? Det er nok sikkert fordi at som vi opplever på andre områder, så er det da noe som må vekkes opp, det er noe som må fødes fram. Så jeg føler at du skal se og omfavne det profetiske som en viktig faktor, for Johannes var den som beretter vei for Jesus skulle starte sin tjeneste, og i dag så er det et folk. Det er altså de troende som alle kommer ut i enda større grad av den profetiske gaven og den profetiske tjenesten som da rydder vei for det som hele kirken venter på. Det er jo at Jesus skal komme tilbake, den store finale, at vi skal virkelig se den vidunderlige store seieren, finaleseieren. Og da, før det, så er det altså at du og jeg, vi skal ikke forakte det profetiske, vi skal ikke holde det tilbake, vi skal ikke mistenkeliggjøre det eller latte gjøre det, men vi skulle heller utforske det, finne en sunnhet i det, så det skulle kunne være da det prinsippet som skulle kunne forløse det store handlingen som gjenstår ifra Guds side, at Jesus skal komme tilbake. Så får vi nå et innslag, og så vil jeg også i etterkant også be for noen av dere som følger med i programmet vårt. For å summere opp litt av undervisningen i dette programmet, så vil jeg også vise at det profetiske, det kan virke som det profetiske er et guddommelig prinsipp for å forløse det som er av en Guds handling av viktige begivenheter, som altså vi så at Jesus, han ble født like at det profetiske var vekket til liv igjen gjennom Zakaria, Maria, Elisabeth, og vi hadde disse etter akkurat at Jesus hadde blitt født, altså både Simon og Anna i tempelet, og så hadde vi altså da, før Jesus startet sin tjeneste, da var det altså Johannes, den høyestes profet, som han hadde blitt profetert om tidligere. Han var den som banet vei for at Jesus skulle starte sin tjeneste. Og vi ser at det vil være noe som må vekkes til live før det store løftet om at Jesus skal komme tilbake. Hva vi mennesker
har som en princip, det jo troen som forløser frelse, troen forløser dåp I den hellige ånd, troen forløser nådegavene, og det virker for meg utifra det vi ser I skriftene, at det profetiske, det et prinsipp for de handlinger Gud vil gjøre av store begivenheter. Så derfor trenger vi å omfavne det profetiske, derfor så trenger vi å søke det profetiske, derfor så ønsker ikke vi å bagatellisere eller holde tilbake, men faktisk be om at det må vekkes til livet I våre nasjoner, for at vi kan se disse store begivenhetene komme igjennom. Så jeg har lyst til å bare be litt grann her I slutten av programmet, for deg som har fulgt med, som kanskje kjenner en hunger for det profetiske, hunger for å komme mer I linje, at du kanskje har vært I en fase I livet ditt hvor du føler mer at du en som trenger omsorg, trenger oppmuntring, trenger trøst, men du kjenner at du har noe på innsiden, kanskje en drøm, et kall, en hunger, en tørst som på en måte da på grunn av at årene har gått så har det nesten følt at du har kommet I det tørre land, ute I villmarken, men også der så skal det strømmer. Så far, jeg bare ber for den personen som føler seg I dette tørre landet, den personen som føler seg I dette fengselshuset av dårlige minner, av ting som gikk I stykker. Takk at du ser disse mennesker, og du forakter dem ikke, du drar deg ikke unna dem, Fader, men du ønsker å være til stede, akkurat som vi har sett, Fader, at du alltid den som søker den minste av det minste. Du søker de som utslåtte. Du søker, Fader, de mennesker som ingenting I seg selv. Fordi, Herre, du har sagt det ved ditt ord, at det ikke ved makt, det ikke ved kraft, men det ved din ånd. Herre, så bare takker deg, Fader, dem som har ventet på at en engel skulle komme ned og røre opp sin dam. Så takker deg, Fader, for at, Herre, de har fått høre det profetiske ordet som skulle være som det som rørte ved noe inni dem, Fader. Og du skal sannelig, Herre, utgyde av din ånd over dem der de I det rommet de nå sitter I, Fader. Og jeg takker deg, Fader, for at du skal åpne en vei for dem ut av den villmarken. Og Fader, om de låst og fanget, så skal det sannelig strømmer der de akkurat nå. Og Fader, de som også lengter etter, som jeg nevnte, denne troen til frelse, ja, sannelig så tror vi et hjerte til frelse, og med munn bekjenner vi så det blir forløst, så løser jeg også ut I Jesu navn den som hungrer etter det levende vann som Jesus talte om, at den som tror på meg, fra hans indre skal det, som skriften har sagt, velle fram strømmer av levende vann. Jeg bare løser ut at fra deres indre skal det velle fram, og de skal sannelig oppleve og bygge seg opp på troen og reises opp og være de som kommer ut ifra det tørre land, ut ifra sine huler, ut ifra sine hjemmesteder. Vi kaller på dette folket, vi kaller på fra nord, sør, øst og vest I denne nasjon, men ikke bare denne nasjon, Fader, men vi kaller på den nordiske, vi kaller på, Herre, folk ifra nord og sør, øst og vest, I Norge, Sverige, Danmark, Fader I Finland, Island, Færøen og Åland, vi bare kaller på disse I Faderen, Sønnen og den hellige ånds navn. Fader, at du reiser opp, Fader, dette profetiske folket som har nok
nok av dig i sig till att Herre söka dig av sitt hjärta och att du skall fylla dem där de är akkurat nu, Fader, att du är den som ger. Jag bara upplever det mens jag nu ber för flera av dere, så är det akkurat som jag upplever att Herren ger dig nådegaver. Gud ger dig en utrustning och att du sannolikt ska få se det att du är så mycket mer än det du tänker, för Herren börjar att röra vid din självkänsla, han börjar att röra vid din identitet, att din identitet inte kommer till att vara utifrån vad andra har sett i dig, vad andra har sagt om dig eller vad andra har gjort med dig eller mot dig, men jag upplever att du börjar att se vem du är i Gud och vad du har i ham, vad du ska göra i hans vidunderliga namn, inte vid din egen styrka och kraft men vid den ande som bor i dig. Och jag så hvorledes en del av disse blockeringene som har hållit dig tillbaka, de är Herren i färd med att ta bort ifrån livet ditt. Den dåliga självkänslan, den skylden som du kanske har borrat, en skam som du har borrat i så många år, en skam som du bar från att du var 10-12 år. Jag så speciellt det var en som bar på en skam som var väldigt länge sedan, som har varit som en sån byrde över ditt liv som har gjort att din identitet och ditt självbilde har aldrig varit gott, men du har försökt att göra alla till lags, men du har också upplevt den bittre dammen av att folk har utnyttjat dig och brukt dig och du har bara inte upplevt att komma ut och sett din skönhet, sett vem du är, hur flott du är. Men jag så att Herren är i färd med att smöra ögonsalve på dina ögon för att du ska se faktiskt vem du är, att du är så underfull gjort i hans ögon, att du är en som han fryder sig över, som han jublar över, som han inte fördömer. Och jag såg att han tog den kappen av skam, av skyld, och han löste dig ut. Och det var Jesu dyrebare blod som talar din sak akkurat nu. Jag såg att det var också någon där ute som känner att det var något som slapp av smärta. Det var muskulära smärtor, men det var inte på grund av en först och främst en olycka, men det var mer kroniska plager som går på ledd, muskulatur och senefester. Och jag upplever att det bara slipper taket nu, för du är löst ifrån den skylden, du är löst ifrån den byrden. Jag bara kallar på frihetens ånd över dig. Jag kallar på frihetens ånd över dig. Vi bara kallar på shalom, Guds fred, som Jesus sa. Min fred ger jag dig. Min fred ger jag dig. Jag bara känner sannolikt hvorledes Herrens fred kommer till dig. Och du kan bara puste in Guds fred. Och du kan bara puste ut skyld och skam och fryktens an, för kärlighetens an, den driver frykten ut ifrån ditt liv. Jag löser dig ut i Jesu Kristi dyrebara namn. Må Herrens an vara med dig, må Gud bevara dig och må du vara välsignet i det du gör. Du må gärna ta en titt på YouTube, där har vi lagt ut många, många programmer, över 500 forskjellige programmer. Någon av de är betjänande, andra är undervisande och någon är uppmuntrande. Och vi kan också, det här är väldigt fint om du liker oss på Facebook, Profetisk TV, eller
da på YouTube, så får du da mer informasjon når vi har nye ting vi legger ut. Og det er jo gjerne sånn at vi legger jo ut dette programmet, så det er etter at det er gått her på kanalen, så kan du se det da 24-7 på YouTube fra da klokken 10 på torsdager, så er det tilgjengelig på YouTube. Akkurat dette programmet som du ser nå. Men da må du ha en velsignet god uke, og så kanskje vi hører fra deg, kanskje vi får høre hva Gud har gjort i ditt liv, kanskje du har blitt forløst gjennom det ordet som ble gitt nå. Veldig herlig, flott om vi kan høre fra deg. Gud velsigne deg.